Takk, president. Et liberalt demokrati bygger på en sterk og uavhengig rettsstat. Rettsstaten skal sikre likhet for loven, ivareta rettsvernet for den enkelte og sette grenser for statens maktutøvelse. Uavhengige, upartiske og effektive domstoler er grunnsteinen i rettsstaten. Riksrevisjonen rettet i 2019 sterk kritikk mot domstolene og pekte på at flere domstoler ikke nådde Stortingets mål for saksbehandling i straffesaker. Utfordringene ble beskrevet så alvorlig at det kunne gå ut over enkeltmenneskers rettssikkerhet, liv og helse. Og på bakgrunn av denne kritikken og Domstolkommisjonens utredning så gjennomførte Høyre-regjeringen domstolsreformen i 2021. Reformen har allerede gitt sterkere fagmiljøer og bedre ressursutnyttelse. Samtidig som rettssikkerheten har blitt styrket, så har reformen bidratt til å bevare kompetansearbeidsplasser i distriktene og sikre brukerne nærhet til domstolene. Høyre advarer sterkt mot en reversering av reformen. Det vil åpenbart føre til dårligere fagmiljø, lengre saksbehandlingstid og svekke borgernes rettssikkerhet, og det vil særlig ramme barn og sårbare grupper. Høyre vil styrke domstolene og rettssikkerheten i Norge, og mener at regjeringens behandling av domstolene, landets tredje statsmakt, er bekymringsfull. I vårt alternative budsjett så styrker vi domstolene med 50 millioner, og vil selvsagt ikke bruke penger på en helt meningsløs reversering, som ifølge domstolsadministrasjonen vil koste minst 65 millioner og medføre årlige økte utgifter på opp mot 50 millioner. Vi vil heller ikke dele domstolene og domstolsadministrasjonen i egne budsjettkapitler. Regjeringens forslag øker med dette den politiske styringen og svekker domstolsadministrasjonens handlefrihet, noe som utfordrer det grunnleggende maktfordelingsprinsippet. Samtlige domstolsledere, sorenskrivere, førstelagmenn og jordskifteledere har advart mot regjeringens budsjettforslag. I et brev til justiskomiteen datert 25. november så skriver de at, sitat, «Regjeringens forslag til budsjett vil svekke domstolens uavhengighet som den tredje statsmakt og vil kunne føre til redusert effektivitet og kvalitet i våre avgjørelser.» Sitat slutt. Regjeringen bør lytte til disse advarslene. Og i en lederartikkel i Dagsavisen den 28. november under overskriften «Et angrep på maktfordelingsprinsippet» så skriver denne avisen følgende: «Det er grunn til å spørre seg om landets politiske ledelse har tatt inn over seg at den dømmende makt er en statsmakt som er likestilt og ikke underordnet regjeringen. Det kan se ut som om domstolene oppfattes mer som en statlig forvaltningsorgan enn som en statsmakt som er satt til å ivareta noe av de mest grunnleggende funksjonene i en rettsstat.» Sitat slutt. Dette skjer altså i Norge, ikke i land vi ikke ønsker å sammenligne noe med. Det er alvorlig, Det er alvorlig at regjeringen skrur klokka tilbake i Domstols-Norge. De vil reversere reformen, svekke domstolenes uavhengighet og redusere domstolsadministrasjonens handlefrihet over bevilgningene. Budsjettet for 2023 er jo en reell reduksjon på 102 millioner kroner, fordi prisvekst, økt husleie og strøm ikke er kompensert. Og tilbakemeldingene fra domstolene beskrives også i et brev til komiteen at følgene av dette blir at nødvendig digitalisering av domstolene vil stoppe opp. Dommere og saksbehandlere vil ikke bli erstattet ved ledighet, og uverdige, uhensiktsmessige og usikre rettslokaler på mange rettssteder rundt i landet blir ikke fornyet, noe flere har vært inne på tidligere. Og budsjettreduksjonen vil også medføre at det blir vanskeligere å ha forsvarlig drift på flere av rettsstedene. Dette vil kunne innebære at det rettslige tilbud til innbyggerne blir dårligere. Saksbehandlingstiden øker, kvaliteten i avgjørelsene blir svekket, og publikums tillit til domstolene som konfliktløser blir redusert. Regjeringen klarer altså ikke i dette budsjettet å opprettholde den driften dagens struktur krever. Likevel så står de fast på at domstolsreformen skal reverteres, noe som vil innebære en ytterligere forverring av de økonomiske rammene. Så Høyre er alvorlig bekymret for domstolenes drift, for maktfordelingsprinsippet og for rettssikkerhetens fremtid. Takk.